Klokken nå 11 minutter over 7, og du hører på Energy. Det morgenshowet. I går ettermiddag stakk han innom, og du skal få møte han nå. Aktuell med låten Leave Me Alone. Alexander Rybak. Ja! Så glad du sa det selv, litt tilfelle vi glemte navnet ditt, liksom. Alexander Rybak. Velkommen, Alexander. Takk. Bra gjeng, altså. Takk. Ja. Du forteller, hva har skjedd siden sist? Det lenge siden. Jeg tror ikke folk så interessert i å høre at jeg liksom kjempet meg opp og frem og vært vanskelig, og det ikke, de vil se resultater, de. Så jeg gir dem resultater, og nå har jeg en ny låt, og så det, for eksempel, hver konsert gjør jeg 100%, enten det jeg har hatt mange lokalkonserter i Norge, fordi det sånn jeg har brent for å spille med diverse kulturskoler, og så har jeg hatt mange konserter, mer sånn store konserter i Europa. Det siste var Tallinn og Serbia. Oi. Var det gøy? Ja, det var kjempegøy. For dem så jeg jo så ny, vet du, for siden jeg aldri har vært der før. Så hver gang jeg i et nytt land, så blir det som å oppleve seieren i Eurovision på nytt. Så jeg gruer meg til den dagen jeg har gått tom for nye land. Men du snakket om resultater, og et bra resultat var å vise til, da. Vi skal snakke om det. Det jo altså du har nådd 500 000 fans på Facebook-siden din. Wow, det sinnssykt. Det jo noe jeg har kanskje ikke jobbet med bevisst å oppnå et så stort tall, men det noe jeg setter veldig stor pris på, da. Men twitterer du bare store ting som skjer, eller twitterer du det på oi, Jeg twitterer ikke om mat. Jeg hadde rødpølse på i dag. Nei, det Nei, ikke ingen mat. Nei. Hva den siste kommentaren du postet som du fikk masse likes på? Det at jeg var single. Nei, jeg vet ikke. Det vel kanskje heller det med niesa mi. Jeg har en niese, og så postet jeg bilde av hun og halvsøsteren min og meg, og da har jeg aldri fått så mange tilbakemeldinger før. Skrev du noe morsomt under bildet? Nei, vi hadde noen rare hatter på oss og sånt, tror jeg. Jeg tror det var vel det som gjorde tingen. Ja. Og så synes de det kult at jeg kommer med sånn videomontasjer og sånn fra feriene mine. Så du har tid til å ha ferie nå, altså? Nei, ikke nå, men jeg hadde hele 4-5 dager i sommer. Såpass, det var jo raus. Det blir mer med Alexander Rybak etter 7:30. Da skal du også få høre den nye låten hans som heter Leave Me Alone. Du hører på Energy, og 2 minutter over 7:30 nå. Gjør deg klar for splitter ny Alexander Rybak-singelen etter Leave Me Alone. Handler om hans stalker. Og han var innom her i går på hyggelig besøk. Ja, da lurte vi på om Alexander hadde planer videre frem mot jul. Jeg skal jo glede publikum mitt med det norske publikum i hvert fall, med julealbum og Stille Natt-turneen, hvor jeg fikk lov til å være med. Det jo superprivilegium, ikke sant? Hva vil det si? Stille Natt, eller privilegium? Begynn med privilegium. Ta Stille Natt. Ja, Stille Natt jo en verdig kirkekonsert som har holdt på i 25 år, og så når de har nå 25-årsjubileum, så tør de jo invitere meg. Kult. Ja, det så stor privilegium, rett og slett. Men vil det si at du har hatt julestemning i et par måneder allerede, eller? Ja da, jeg har virkelig gått inn og for det første har jeg vært i studio 4 uker med det julealbumet, men så satt jeg også 4-5 uker før studioinnspillingen og arrangerte alt på noter. Jeg jo en fagmann. Jeg er villmann på scenen og fagmann bak scenen. Bra sagt. Ja. Hvordan du i sengen? Nei, fagmann absolutt. Ja. Ikke villmann der, altså. Skal vi spille en ny låt din? Ja, gjerne det, altså. Fantastisk. Blir du flau, Alexander? Jeg merket at det var sånn Petter-vibber her. Sorry, jeg blir smittet av Petter, skjønner du. Fint. Nå blir du smittet av sangen min, kom igjen. Ok, skal vi høre på den da? Du har med fela på den også? Ja, gjerne det. Ja. Dette en ny Alexander Rybak på Energy, den heter Leave Me Alone. Det var helt ny musikk det på Energy, fra Alexander Rybak. Wow, grattis med en ny låt da. Veldig kult. Jeg håper den faller i smak. But yes. Absolutt. Men stemmer det at denne sangen kanskje var hovedsakelig fordel kanskje det russiske marked, Polen og de landene der, og så har du laget en engelsk versjon i tillegg? Ja, jeg har det. Ja. Det bare at når jeg sendte inn den engelske demo, så synes de også at den engelske versjonen var veldig bra. Ja. Så de mente at jeg burde kjøre på med det. Men, og den russer sier at den engelske versjonen er bra, da må man de kjempegode i engelsk. Men jeg må jo da spørre om du faktisk kan ta et par russiske gloser fra oss da. Ja, ok, ja, greit. Jeg gjør den låta på russisk. Ja! Det var god stemning.
Det kult. Vet du hva, nå har Alexander Rybak gått ut for å hente fela si, for nå skal han virkelig bevise at han kan russisk for deg, Alexandra. Nå ble det liksom, fikk jeg hele låten på russisk. Dette her blir gøy, altså. Ja, dette her blir gøy. Ok, Introduksjon, russisk. Nå skal vi høre sangen på russisk. Ok, nå må dere følge med hvert eneste ord. Поверь, когда кричу, что я не твой. Ты до смерти пугаешь, что с тобой. Ты так достала меня. Прошу, уйди навсегда. В который раз молю, остановись. Найди другую жертву, растворись. Ты так достала меня. Прошу, уйди навсегда. Det skjønte dere alt. Dette Energy Rosa. Glasnost. Det var dritkult. Perestrojka. Veldig gøy. Det var mange ord ikke det, Anders. Takk. Ja, du hører fra Alexander Rybak på morgenshowet nå. Og om bare minutter så kommer Lur en venn. Da skal vi spille av for Alexander Rybak en av de gangene vi lurte en av fansen hans. Så følg med rett etter The Script med Will I Am. Så kommer nå Hall of Fame 9:30. Energy og morgenshowet 12:30. Og for minutter siden så hørte du den nye singlen til Alexander Rybak, Leave Me Alone. Og du møter faktisk Alexander Rybak på Energy i dag. Ja, Leave Me Alone, Alexander, handler jo da om en stalker som har forfulgt deg i flere år allerede. Minner meg på en gang vi hadde en Lur en venn, hvor vi lurte en annen av dine fans. Apropos stalkers. Vi har gjort en Lur en venn fordi det var en jente som drev og stalket deg. Så vi ringte henne og utga oss for å være manageren din. Vil du høre hvordan det gikk? Ja. Energys Lur en venn. Hei, Espen! Hallo, Hvem skal vi lure i dag? vi skal lure en venninne som heter Pia. Hun driver og sender noen meldinger til Alexander Rybak når hun er litt full. Da. Det er ganske grove, grisete meldinger. Ja, men da får vi egentlig bare ringe fra plassselskap eller manager og sånn, og si at vi har lyst til å anmelde henne for sjikane. Ja, det høres fantastisk ut. Da ringer vi nå. Nå. Hallo? Hei, jeg jobber som manager for Alexander Rybak. Ok. Du vet hva det dreier seg om, eller? Altså... jo, vi har sendt meldinger, men det er ikke noe mer enn det. Kjenner du Alexander personlig? Nei. Nei. Du har sendt en del slibrige SMS. Skriver jeg? Dette foregår jo også i helgene, vet jeg. Ja, Jeg får alltid det er vel da skjønner jeg. Det har ikke Ja. skjedd hverdagene. Nei, kan jeg referere fra en SMS her og se om du er enig? Ok. Greit. Jeg har lyst til å suge deg. Nei. Det har jeg ikke skrevet. Det er i hvert fall, jeg har fått en utskrift av SMS-er som har kommet her, skjønner du, fra ditt nummer. Jeg husker faktisk ikke helt hva Nei. som har blitt skrevet. Nei, jeg forstår det. Men nå skal du høre her, Pia, at Alexander er jo en offentlig person. Og dette er noe av livet ved å være en offentlig person, er at man får diverse SMS-er fra mennesker man ikke kjenner. Du har sendt SMS-er og ikke fått noe svar, regner jeg med. Jo, han har svart. Han har svart, ja, ok. Hva har han svart med? Han har ringt en gang. Ja, Men jeg husker, altså det er samme, jeg husker ikke helt hva. jeg har en følelse av at du husker litt, men at du ikke har lyst til å fortelle meg det. Altså, jeg har sort på hvitt her hva som er blitt skrevet, og hva slags kommunikasjon som har foregått mellom dere Men to. hvorfor spør du meg hva det står Fordi da? at jeg ønsker at du og jeg skal kommunisere på en god måte, at du kan fortelle meg hva det er som har skjedd. Jeg har ikke vært ute etter å sjekke han opp, eller, altså, ja, Er det for å nedverge han? Er det derfor du skriver det? Er det for at du ønsker... nedverge. Ja, altså du skal trykke han ned i gjørma, du skriver... Ja, nedverge? Nei. Så jeg spør en gang til, og for siste gangen, Nei. kan du gi meg noen utdrag av hva det er du har skrevet på melding til Alexander? Det har jo stått, kan jeg få lov, til å, jeg er bare 16 år, men kan vi ha sex for det? Eller, det var ikke ordet sex, men Det er en annen SMS her som har blitt sendt ut fra din mobil. ok, og det er... Kan jeg ri deg mens du synger Fairytale? Nei, det har jeg aldri skrevet. Det har jeg ikke. Espen! Ja! Kan ikke du snakke med Pia? Hallo, Pia. Hei, Pia? ja, Velkommen til Lur en venn, morgenshow på Energy. Pia!
Kult! Og Pia er i hvert fall fan, da. Og litt stalker også, Ja, kanskje. litt, da. Mange gutter Ja, vil men si at det er en det er drømmesituasjon. kjempeviktig å påpeke at jeg synes det her er supersjarmerende. Ja, det er bra det. Hun stalkeren får gjennomgå, men alle andre må bare ringe. Du, hva var nummeret ditt igjen? Nei. Dette er Energy, 7:08, og i dag så møter du Alexander Rybak på morgenshowet. Han var innom oss i går ettermiddag for å fortelle oss litt om hans nye låt Leave Me Alone. Det er jo en dame som rett og slett stalker meg. Jeg har aldri brukt det ordet før. Jeg har ikke noe imot at folk ringer meg og finner ut nummeret mitt, sender meg noen bamser og sånn, så lenge det er i små doser. Men å sende meg liksom kake backstage med litt ekstra kjærlighet inni, det er ikke så... Hun dama her har vært heavy på, altså bare mast og mast i flere år, eller? Ja, det begynte med den kaken, da skjønte jeg at hun var litt gal, men... og så begynte hun å ringe meg, og så ringte hun ringe meg mer og mer og mer, og så var jeg så dum at jeg hadde en gang en skikkelig samtale. Jeg svarte henne og snakket med henne i sånn halvtime, en time, for jeg tenkte, ok, nå har hun sikkert fått det hun vil, nå slutter hun. Ja. Nei, ikke helt, ass. Og så har jeg prøvd å være veldig slem mot henne, og sagt ting som man ikke får lov til å si på radio. Jo. Nei, og da var hun sånn, jeg trodde at hun kanskje ble lei seg og aldri ringte meg og tenkte fy søren for en drittsekk liksom. Men hun bare, det er ikke rart du tror sånn om meg, vi har jo ikke møtt hverandre engang. Såpass kritikken liksom. Ja. Ok, det er Så såpass. hun er en litt sånn smågal kvinne med skikkelig selvinnsikt. Og da valgte du å lage en låt om henne. Tror du det blir noe mindre styr fra henne nå, eller? Ja, for det har du ikke hørt. Den heter jo Leave Me Alone. Jo. Ikke Ja. sant? men nå har hun Leave fått me oppmerksomheten alone. hans. Ja, det Ja, men skjønner det er jo ikke hun. budskapet, det der. Ja. Bra, Alexander. Det er jeg tror det først og fremst er det en win-win-situasjon at jeg gjør noe ut av det her. Men har hun gitt seg? Kan jeg spørre, har du hørt fra henne i dag, for eksempel? Ja. Ja, det er ikke sant. Ja. Så det er ikke det som er poenget. Jeg vet at hun ikke slutter etter det her. Det er mer sånn at vi vil jo dele alt med folk rundt oss, og særlig når man er artist så føler man at man er i familie med alt publikummet sitt. Så jeg har lyst til å dele en av de viktigste historiene i mitt liv med dem. Hvis hun maser nok, kommer hun til å få deg da? Nei. Nei, hvis hun hører på dette programmet her, fra Israel. Hun er fra Israel? Jeg er fra Israel, ja. Det er spesielt, altså. Det er spesielt, og det er ekstra spesielt å komme til Norge for 2 uker. Nei. For å være utenfor døra mi, og så finner hun ikke døra mi, da, så da drar hun til familien min. Det er Mamma og såpass, pappa. ja. Det er såpass. Da begynner det å bli skummelt. Er det ikke det? Ja, og da må man gjøre en like skummel musikkvideo. Dette er Energy, 7:13. I dag så møter Alexander Rybak på morgenshowet. Ja, og du har jo sagt at du har blitt singel. Ja, jeg har jo det er min skjebne, det. Jeg var sammen med verdens beste dame, og nå er jeg ikke sammen med verdens beste dame lenger. Det er så jeg ser det på sånn veldig sånn fakta. Hvis jenta sier ifra at hun vil ha meg på avstand, det er ingenting å diskutere. Det er bare, ok, ha det. Men er det sårt, eller vi skal kanskje ikke prate om det? Nei, det er ikke sårt. Det er jeg kan jo enten velge å legge meg ned for å dø, eller så kan jeg bare se på det som fakta. Vi var sammen, og nå er vi ikke sammen lenger. Og så, det viktigste er jo at det er noe med å ta vare på de øyeblikkene mens man er sammen, for man vet aldri hva som skjer. Ja. Og de har jeg i banken min. Man sier jo det, kanskje når man blir single, så får man jo veldig mye råd fra sånne rundt deg, som liksom er eksperter da, som sier sånn, ja, men da må man i hvert fall finne på noe annet å gjøre og drive med. Og jeg tror du har nok å henge fingra i utenom du får noe annet å tenke på. Jeg merker jo at savnet kommer jo når jeg plutselig er ferdig med alle innspillingene og sånn. Ja. Og da henger jeg meg på med de nye innspillingene. Ja, ikke sant? Så musikken blir en terapi, med andre ord. Det er et av de ordene, ja. 12 minutter før 8:30 og morgenshow på Energy med Alexander Rybak. Jeg har hørt en historie om at du har takket nei til 1 million euro. Ja, jeg har Hva har du sagt nei Det er til? mye penger, altså. Ja, men så greit, jeg er veldig, veldig, veldig stolt av alt jeg har vært med på, men jeg er enda stoltere av det jeg har sagt nei til. Hva var det her for noe, det tilbudet? Det her var The Bachelor, altså ungkaren i Ukraina. Så du skulle være selveste bacheloren? Nei! Og så skulle det bli sendt i Ukraina og Russland. Oi. Men da måtte jeg jo slite og jobbe med 30 jenter eller noe sånt på Ibiza
i 3 måneder, og det hadde Høres vært slitsomt ut. veldig kjipt, Petter. Ja. Ja, det var helt jævlig. Ibiza ikke noe dumt sted å være, altså. Ja, men vi var så mange jenter, vet du. Det blir bare jobb. Og så hadde jeg kjæreste, og så hadde jeg min store mentor Dennis Storhøy, som jeg skulle på turné med. Og man skuffer ikke de, altså. Det er helt riktig. Eller man skuffer generelt ikke. Man skal ikke skuffe noen, si. Jo da, gjerne. Men man skal ikke skuffe de som man har nærmest. Det viktigste er jo at mamma og pappa og vennene mine har det bra og trives rundt meg. Alt annet er jo bare støy. Skjønner du hva jeg mener? Jeg skjønner hva du mener, men det er fortsatt 1 million euro. Skal vi gjøre om det til norske kroner, kanskje? Det er 7,4 mil, cirka. Akkurat. Noe sånt. Hvis du Har du regnet ut? Ja, men det er ikke det, så jeg tror det er cirka det kurset. Men hvis du ikke hadde hatt kjæreste på det tidspunktet, hadde det vært lettere å si ja da? Det er kanskje klart. Ja, hvis jeg ikke hadde hatt kjæreste eller foreldre eller Dennis Storhøy eller karrieren min, så hadde jeg jo... Da hadde du gått for det. Ja, Da hadde jøss. valget vært Da hadde enkelt. du orket å slite med 30 damer på Ibiza. For 1 Nei, million da euro. hadde jeg klart det, ass. Men jeg har jo sagt, så sa jeg nei til Ellen-show og Oprah Winfrey og sånn, for jeg vet hva som får meg opp, og hva som bare blir bortkastet tid. Sa du nei til The Ellen Show og Oprah Winfrey? Ok. Ja, men ok, man må kanskje sette Man må sette det i lys av at jeg hadde konserter i Sverige Ok. de dagene. Så da er en avtale for meg, altså. Jeg tror nok det er mer at hun ville ha meg som en sånn raritet fra Norge. Hadde det vært en times lang reportasje på Oprah Winfrey, så hadde jeg nok vurdert. Men jeg tror ikke folk hadde drept for et halvt sekund Jo. på Oprah Winfrey Show. Ja. Jeg vil bare ikke tråkke folk på tærne og lage musikk, så er jeg fornøyd. Men kan du love oss at neste gang Oprah Winfrey slår på tråden, så kan jeg ta og si ja da? Ja, så inviterer jeg dere. Ja, Det er bra. Det er noe rett på siden. Alexander Rybak, tusen hjertelig takk for besøket. Veldig hyggelig å være her, altså. Altså. Og lykke til med julekonserter og alt som er.